Isn't it my birthday yet? Cause I gotta say, you're looking like a gift for me. Wrapped up nice and neat, baby. Get in my way now, don't be shy. We'll be here dancing day and night. Get in my groove now, don't be shy. Cause I got the system of favorite things. You could be the part where it all begins. You could be the first and the second and the third and the rest of it. You could be one of the things I love. Sunday morning breakfast with my bedroom door locked. Feel like everything that has a cherry on top. Get on my list of the things I love, love, love. You could be the one I trust. All the second chances, they are nothing for us. I like it all with the cherry on top. Be one of the things I love. We don't have to move so fast. Baby, I will show you how. You can catch my vibe and right away. So much time looping in the blurry lights. Get in my way now, don't be shy. We'll be here dancing day and night. Hallo, velkommen til en ny vlog. I dag har vi kommet til mandag. Det andre pinsedag. Forrige vloggen så gråpes opp og spis. Da vlogget jeg jo på natta, natt til søndag. Så på søndagen så drev jeg på ute. Jeg drev på å male litt, og fikk meg så, jeg har jo kjøpt sånne fine sånne boka, sånn arbeidsboka, et eller annet sånt. Det har jeg jo kjøpt på, jeg må bare sjekke maten min og sånn. Det har jeg jo kjøpt på Biltema. Så drev jeg og malet dem. Og så satt jeg i tillegg og koset meg ute. Så det drev jeg med på i går, søndagen. Er du ferdig, Droppus? Ja, vet du, rydde etter seg. Skal vi snakke litt på verandaen. Da har jeg drevet på. Sorry håret, altså. Men jeg tror jeg går for en rolle i Rådebank. For der ser jeg han Odin Våge har så fint sånn gullhår. Det har jeg fått. Det skjer sånn. Det sånn når jeg går fra mørk til lys. Så blir det sånn. Nå har jeg drevet på. Maler meg her. Det bare første strøket. Jeg har ikke hatt på med strøk nummer to. Så driver jeg og trykker klær. Litt sånn rote, rydde dag. Ja, alt sånne ting som bruker jeg hver. Så. Jeg vet ikke om jeg skal ha den der. Tilfelle kan jeg kjøpe meg en til, ha ved siden av. Jeg kan også bygge litt i høyden. Mange muligheter. Men nå driver jeg å lage meg burger. Det sånn vegan, vegetar i hvert fall. Vegetar! Så nå er det middag, og så koser vi oss på verandaen resten av dagen. Matahari! Nå har vi kommet til meg og dager. Det er tirsdag. Tror jeg. Jeg må bare sjekke. Jo, tirsdag. Jeg blir jo så forvirret av helligdagen, vet du. Plutselig så er det 17. mai var jo på en mandag. Og da blir det jo rød dag, og da er jo det søndag. Eller røde fall i fridag. Nå har jeg drevet på og byttet. Nå har jeg drevet på og byttet knapp i buksa mi. Den har ramlet for lenge siden. Den foran. Mens den bak, den lille tuppen bak, den har stått der. Men så nå, jeg vet jo ikke hvordan man skifter sånne. Men nå har jeg gjort det også. Nå har vi veldig lite brød og sånn igjen. Så jeg laget meg jo vaffelrøret i går kveld til Rosenborg-kampen. De tappte i går Rosenborg, men det er helt greit. Man kan ikke forvente å skal vinne alle kamper. Det kan man ikke. Man bare setter inn utstyret mitt her. Da har jeg fått på plass utstyret. I dag, tirsdag, så tenkte jeg meg en tur, altså jeg må ut og få inn en sånn netting for å ha utenfor soveromsvinduene til jentene.
Fordi at her i huset så det sånne vinduer som man bygger inn. Da kan masse krypdyr og fluer og sånn komme inn hvis man skal lufte. Så de ute og kjøper sånn netting som man har rundt vinduene. Så nå jeg tror jeg disk har sånn på metervis, sånn at du klipper det selv i alle fall. Først skal jeg spise, og så skal jeg finne meg en buss til Jysk på Lade. Nydelig vær i Trondheim i dag. Og det melder jo kjempevarmt i dag. Rundt 20 grader. Nå har jeg tatt bussen til Østlinje 1. Og venter på at den skal komme rundt svingen for å ta meg til Lade. Litt 5 minutter tror jeg å vente på bussen. Men det går an å vente på bussen så lenge det sånn det er. Ja, men da er det tom da. Det står ikke sett for meg. Her har jeg vært innom Cirkus Shopping en liten runde. Og venter på bussen, men det er 10 minutter bussen kommer. Det var så varmt. Det er så skikkelig sånn sommertemperatur av deg. Da har jeg kommet meg hjem. Jeg sitter og spiser middag. I dag så er det restemiddag. Så det, jeg kjenner at jeg må, jeg vet ikke, søren om jeg skal gå og skifte til noen sånn singlet og sånn. Så er vi så skia. Både der. Og der. Den fuglen som dere hører. Ikke den lille fuglen her, altså. Ja. Den fuglen som dere hører i bakgrunnen. Den suttet der i flere dager. Det er akkurat samme. Samme type, litt om det ene, kanskje det er noe sånn lokkegreier, jeg har ikke peiling. Nå skal jeg spise opp maten min, mens jeg sola er opp. Åh, det er så godt! Da har vi kommet til onsdag ettermiddag, klokka er rundt 5:30. Og jeg har vært ute en liten runde. Vi har jo vært, men jeg har ikke vlogget den gangen her. Men jeg har vært innom den vaksinestasjonbasen på Slippen. Ikke for min del, men for noen andres del. Så det har vært bare en liten tur der. Og så, ja, så har jeg vært hjem. Så har jeg redigert denne vloggen her. Og så er det onsdag, som jeg sier, 5:30 tida. Så nå skal jeg bare bytte. Og dra til City Syd. En liten runde. Det er ikke sånn, jeg må jo tro at jeg er ute og farte og shoppe og flokke. Flokke gjør jeg hver dag. Nesten hver dag. Men dere må jo tro at jeg er ute og shoppe hver dag. Det gjør jeg ikke. Det har jeg ikke råd til. Men jeg synes det er greit å ta noe med når jeg først er ute og shoppe da. Så kan dere være med på det, i alle fall. Kanskje noen av dere som liker det. Men husk, abonner på kanalen. Men det er veldig mange som er innom å kikke på vloggen min uten, og min kanal uten å abonnere. Og hvis dere abonnerer, så støtter dere meg med det jeg gjør. Det ligger litt jobbing bak det å redigere og filme og hele pakka. Jeg hører utrolig mange, jeg følger jo veldig mange youtubere, og det er utrolig mange som ikke abonnerer, som har kun innom oss og kikker. Og dette koster dere ingenting å abonnere, men dere får litt sånn sympati for den som dere, min kanal, dere sitter og ser på. Eller noe sånt, nå ramler jeg helt av. I alle fall. Jeg ville ha satt veldig stor pris på om du trykker på rødknappen her, eller den under der. Da ville jeg blitt kjempeglad. For jeg liker litt jobbing, som jeg sier, bak det her, og du støtter meg.
med å trykke på den røde knappen der. Men onsdag rundt 5-6 ish-tid, sånn, nå, sitter syd en liten tur. Da tenkte jeg å ta med kamera, liksom, men det får du se neste vlogg. Skal ha med kamera, tenkte jeg. Men husk å abonnere, lov meg det. Det gjør du så ses vi neste vlogg.